Jeg må lukka gjøre et kjøtt video om det her. Jeg så ikke det i høylun, jeg sier det akkurat som det til inn i portalen, at det som skriver her, doa ikke seta ett, det skriver orsaka av, og det skriver ikke orsaka vi ett, det skriver ORSAKA av. Annars doa det noklund å seta ett, det doa det vet når et saknord enda vi i, när det ska vara ett namn ända i när det ska vara ett. Men higg orsaka du kan ta det som till som sagnor att orsaka sig. Att orsaka sig så är inte ett sjående. Det som att måla sig så är det MALA. Men så hever du det også orsaka av, og ta det altså et navnord, og ta kommer fra en orsøk. Orsaka av sjuko. Orsaka av edd. Til en så grunda av sjuko, til så man til edd. Grunda, orsaka av. Hvis du husker av danskun, så er det vel fororsaget av. Fororsaget. Du tåser ikke så dansk, men det er veldig tilsværende. Så at du er nødt til, du må ikke bare do omkring idiotregler til å skrive først. Du må stå og huksa. Du må altså få deg en høyla og huksa hva det er du skriver, hva bøkstav du skriver, hvordan er det til nå? Du må stå og skilja mekanikken ut i. Mekanikken. At orsaka seg, hvis jeg tar kesa linjen her, at orsaka seg, han hever orsaka se. Det er det sjåvande. Han hever, eller hon hever mala se til dømes. Så er det vært mala vi edd. Han hever orsaka se. Du måste vite hva det kommer fra. Hva det ståneren. Det er et orsaka. Et orsaka se. Til sagnor et. Et er sagnor. Ein orsuk til navnor. Du skriver navnor her. Du er et tver linjer nyr etter. Og du måste vita hva det kvært. Du måste vita hva det kvært. Ja. Ja. Og hette hever alltid edd henda veien. Orsøk hever alltid edd. Du kan omgant heva orsøk, altså heva til som navnord, og ikke edd heva. Det er alt, hever det a, er det et A her, så er det et øysning her. To er det kommer fra orsøk. Det er en A et ending. Det er omgang til en A-ending. Aldren, hvis det er et navnord. Men er det et saknord her, så er det orsaka. Orsaka, hvis du sier bare orsaka, så er det ikke et. Men han hever orsaka seg, så er det et. Du er et hever stendt her, det er fyrir tatoi. Hever orsaka, hever runne, hever mala, hever sove til alt edd, det varst du vel. Hever bla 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 edd, ta det sagnor. Og hatt jeg vet det åpenbart ikke kjalt det som er ansett av portalen å skriva. Her er ikke fantels å ha atikon. Ikke skila nøkken som helst. Jeg vet ikke hvordan jeg skriver, jeg kan skal fyra folk. Jeg halte ikke nekker av du kan dora stava en gang. Det er for gale. Som det er vår idé, så leser føringar mer portalen enn demalating og sosialen, og det er bare vekse og vekse. Vi må få søren få folk innan portalen som dora stava. Annars skulle du bare pakka høyla lort saman, allvara til oss. Kjør så vel. Orsaka av. Orsaka av. Et åre orsaka. Kan vera sagnor eller navnor, då alt og mong ikkje a sia, når det skal skrivast vi edd. Er det navnor, så hever det alt og edd om det endar vi a. Er det sagnor, så hever det edd om hever stendet framafyrir. Det du ser her, gjør så vel. Jeg har skrivet det til portalen at her jeg har tverfna skrivet om brev, at her logist kvarski øyne til øren og tekstskriving men her er ikke fantels jo i. Du kan ikke lese en stoppe inn i portalen og du finner 25 feiler.
Ein løytel stubbe, så er 15 feiler her. Og i minsta lei, for det ordentlige løyta, så kommer det på 20-30. Jeg har sagt at jeg finner det og finner en som doer ordentlig vel å skrive her, og let han bare ha ikke annet å gjøre enn å rettlese, og let ikke være lagt ut uten det fyrir jøkken han. En må rettlese det, og han bare tøyta det ut. Det er alle føringer leser det her. Og her er ikke skiløy. Her er ikke skiløy. Det er for gale til avtale verst. Det er faktisk nian for alt lavmarsk. Det er ikke svarste onken, for jeg sier det akkurat som det er. Største tøyenda portalen i Førjun er en svans, da det ikke kommer til å målslige. Det er doa ikke å skrive først. Hva hun skrive det som først til? Eller hva skriver det til hvis det ikke stod stava? Hatt det ikke gynnje av New York Times, eller The Guardian, eller Oxford. Det er ikke gynnje her. Jeg leser inn i enskun tøyenda portalen, så det finnes jo fullt av stavføylen her. Det gjør du ikke. Det er at du vil oppsagt her. Men i førgen gonger alt. Det er alt gonger av å tala. Ja, det gonger ikke av å tala for å bli med. Det er ikke svart onken. Det er du ikke skriva. Testa kun saman, finn i øyn som kan rattlesa det, og leta det komme skil i her. Her er ikke pavans fanns i utekon. Skammer det kan av det kan lortstendar. Man gjør ikke bøker ut av førskon utan til å være rattlesner. Det varst. Det er være rattlesner. Men hvor vil ikke tøyenda tilfell rattlese? Leser du også bløyene, sosialene, dem, så er det fullt av feilen her. Tvørst og jøkt, alle stedet. Og portalen er ikke friere. Og til det som folk leser mest, det dolka deg, det gjør dem ikke at eia fyrda, det er lekke først, fullstendig han. Folk heldur at det gjør han ikke. Det er bare det er bare opplysninger der. Nei. Først hever nekka som er rett og nekka som er rengt. Grunnleggjande. Og det er ikke bare at det er en regel, når det er hva først er, hva det kommer fra, hva bor under, hvor logikker er her. Det er ikke bare lauer, det er logikker. Mekanikker. Oi malen, oi åren, og sagnor er sagnor. Hev det a-ed ending, så hev det a-ed ending. Hev du skriva du det så, og ikke hva etter på, ja, så feiler du. Så feiler du her. Det er ikke donken. Vi skulle ha en portal til aller fleste som jeg kjenner, ha portalen som sånn startsøy. Det her er alt tøyentene, man får inn her kvanta øyneste der, alle landene. Og her er ikke fantels, ja. Skamme du kun av. Det lå just pura ongun. Så har vi sagt mot, og jeg er ikke først for å si det, men nå har vi gjort en video om det, at det tror ikke til. Det tror ikke til. Jeg vet at det er folk som skriver som då bedre at åra, og som er bare interesseret i journalistikk, men det er ikke stava. Jeg kjenner flere som då vel har skrivet, og det fløyer vel, men det er ikke skyldig stavsetning av dem. Ja, hva gjør han slukker? Han får øyne hjelpa seg. Kan du slukke lese jøkkene til? Hva er det i portalen? Her er grøyn, her er grøyn, fullt av tekster. Og her er feiler og bare, og hver en til øyneste setning som du leser. Det er ikke svarsta onken. Det må jeg si. Gjør så vel.